Let's go. Oh, hi, Liang Yan. I'm legend of for no game more. Yeah, no, for that. Oh, okay, yeah, so shtick. Men jeg liker det. Da må vi gå til topp. Securing Baker. We're in the lead. Recon. Get touching. Nei, fuckers. Kjem bare hvis gutta kjem. Det er et. Stemmeskift, eller? Fy pass! Så! Jeg vet ikke hvem som skrek der, men... Full, eller? Friendly bombing. Dogs. Ooh. Tank ops inbound for you. Keep the momentum and we got this. Flying fortress. Vi tar alle sammen så får vi plass. Hey, Jim. Come on, I have a seat. Frag out. Losing objective. Friendly guard dog, what is that? Charlie is overrun. Ally glide bomber on the way. Molotov inbound. Did the call you, mate? Oi, jeg vet ikke hva jeg tenker han. Jeg prøvde å klappe han ned, og så prøvde han å jukke på handen min. Enemy recon, spy in the skies! Lett bytte han, Mark. Hva er hunden din? Hva er det deg og jeg? Oi, oi. Ja,
Ikke det jente da. B. Det på B. Og så skader dere. Begge? Wow! Hvordan ble alle vi MVP? What the fuck? 4-4-4? Damn! Jeg klarte å trykke på 9 bare siste sekundet som ble 4. MVP's. Jeg fikk ikke med en gang.